Stabæk skal prøve å heve seg etter stortapet sist mot Bodø Glimt 0-4. Det var Lars Bohinens første tellende tap på Stabæk, det. Blir kastet rett inn i det her, og det en tøff kamp mot et fysisk godt Stabæk-lag, et direkte Stabæk-lag. Så høy der han både gir og tar i duellene. Det blir interessant å se Stabæk utover i sesongen når banen blir bedre, og de kan prøve å spille mer, sånn som de kan gjøre på kunstgress. Her får de banen litt ned. Luka er en bra ballspiller mot Krogstad. Han er det videre inn. Der er Høg! Skal han få den i mål? Det får han ikke. Der fikk vi kampens første sjanse, og den var stor. Se her igjen, Luka får litt plass og rom. Ikke noe offside på Krogstad. Han vinner duellen der, og det nok oppskriften for Stabæk i dag. Klare å holde litt på ball, og så kombinere. Det jo mye kvalitet fremover i banen der. Bra på mye annet. Kort variant her fra Stabæk. Krogstad til Næss, tilbake til Krogstad. Bra skru i den fra Krogstad, men de tunge inn i feltet der. Edwards prøver seg på hele målet, og det går i mål på Stabæk! Årets første Stabæk-skåring, et faktum. Det Curtis Edwards som skårer, og det jo en liten tappe det der av selv. Vi kan spilles helt ut av spretten der. Det har vært en bra trikk fra Stabæk de siste minuttene. Krogstad får den inn. Fri og Frank returer med Curtis Edwards. Ser jo det nesten litt sånn pinlig ut der. Ballen spretter rett foran, og så er den via også. Så han blir helt spilt ut, Selvik. I 3-2-seieren sist der. Her er Sori Diarra på et løp. 1-1 mot Næss. Prøver et skudd. Ja, hvorfor ikke Sori Diarra? Skudd på mål noteres fra... Ser her, han har bra fart, bra fysikk. Er en spennende type, Diarra fra Mali. Ta virkelig krigen her, Ottesen. Se hvordan Stabæk-spilleren flokker seg rundt ham for å vise at de beskytter ham. Det jo rett og slett litt stygt spill, det der. Ja, det en skikkelig krig utpå her. Det se her på Sturla Ottesen. Så skal avgjørelsen tas her. Se på Marius Lien. Annullerer det gule kortet. Og opp med det røde. Da har vi fått et rødt kort for VAR for første gang i historien på Nadderud. FKH redusert til 10 mann etter bare 28,5 minutt. Ai, ai, dette jo katastrof for Haugesund. Ja, vi så folk reiste seg fra setene på Nadderud her da Ottesen ble meid ned. Jeg tar en ekstra titt på situasjonen. Dømt er dømt. Det kommer ikke til å bli gjort om nå, men... Som om ikke dette var tøft nok fra før for Haugesund, så blir det enda seiere nå å komme tilbake på en matte hvor det veldig vanskelig å skape sjanser. Her kommer Ottesen igjen. Rett på Selvik. Sterkt gjort her av Haugesund, og fyller de på med bra med spillere inn i feltet, Stabæk. Curtis Edwards skårer i stad. Kan han få en målgjennpassning her? Bakenga heter over, men det var en god mulighet igjen for Stabæk. Bakenga inne på lag igjen i dag etter å ha vært vraka sist. Han fikk jo to mål annullert sist mot Glimt, Mors Bakenga. Veldig lave her nå, Haugesund. Næss til Edwards. Fint videre til Ottesen. Parti foran til Høg, og nesten fra Høg. Innoverskrudd variant. Hennes ut. Rese inn igjen, så slår han den. Månen er på for Haugesund. Ja, den sjansen er stor. Og der er det pause på Nadderud 1-0 etter de første 45 minuttene. Curtis Edwards skåret for Stabæk. Stabæks første mål i Eliteserien i år. Endelig kom den. Ellers var det ganske tynt fremover fra Haugesund. Tynt serieåpningen mot Brann også. Det var en kamp på en litt bedre matte. Her er det jo, som Jostein Grindhaug sa, ikke så mye ut fra Fredriksen. Og så Partsonik. Den ender opp hos Bakenga. Og så smeller det fra Luka, men i blokka. Minner den 15.
50-50-duellen. Curtis Edwards. Så kommer innlegget mot bakre stolpe. Selvik ute og surrer litt. Åpent mål, men den går ut til innkast faktisk. Liseth ut, Diarra ut. Ut også med Mats Sande. Inn med Bruno Leite, Alexander Søderlund, Abil Alenjai. Det bra offensivt skytt, så setter på for Haugesund det. Søderlund her som lederskikkelse I gruppa. Må ta litt ekstra ansvar nå for å prøve å bidra til å snu dette. Det absolutt ikke umulig det for Haugesund. En dødball, så kan de fort være ajour her. Får jo så masse fart I Bilal Njai her. Og en kreativ type I Bruno Leite. Det var tre spillere med forskjellige X-faktorer for Haugesund som kom inn nå. Her Haug på vei gjennom. Helt alene med keeper Kasper Haug. Med 69 på ryggen så penetrerer han den I mål. Hans første eliteseriemål for Stabæk. Den han ventet på Kasper Haug. Kilo lettere. Han ligger og venter på linja helt på grensa der, Haug. Gambler litt Haugesund med linja si, og det får de svi for. Endelig for Kasper Haug. Sett litt nå. Jakter altså årets første seier, Stabæk. Det blir enda mer også. Partson gikk ned mot linja. Selvik ute og bokser den. Ikke fått så mye muligheter I dag, Mushe Bakenga. Erstattes av Kevin Cabran. En av de mange nye Stabæk denne sesongen, hentet fra Viking. Alexander Andresen. En spiller med en ganske spesiell historie som kommer inn for Patronik nå. Hadde en sjelden lymfekreft-type, Alexander Andresen. Med et kvarter igjen på Nadru. Har Stabæk grei kontroll her. Kevin Cabran kommer seg inn I 16-meteren. Cabran prøver et skudd også, men litt spissvinkel. Ah, lekkert det der fra Søren Rese. Zidane ville vært stolt. Sjelden... Corner her fra Krogstad. Flinkes videre. Cabran prøver et skudd. Det en passning, og så må den I mål. Der den inne til slutt. 3-0 Stabæk som kjører over Haugesund her nå. Da det nok game over for godt på Nadderud. Først det Luka, kjemperedning av Selvik, så vel den kanskje inne først der. Ser ut som den langt inne fra Kasper Pedersen når han skyter. Han hever fingeren I vær og sier at den min. Vi ser her Pedersen sitt skudd. Ja, han jo langt inne I mål når han redder den Selvik. Og mot Bodø Glimt, også tre allerede I dag. Det fortsatt tid igjen til å score sitt fjerde. Ottesen fortsetter å gjøre bra saker. Det ligger med alle inn på egen halde. Ligger under 0-3. Det virker som det evig langt frem til mål for Søderlund og Co. Og begynner Alexander Andresen å komme I lekehumør også. Corner til Stabæk. Frekt gjort av Mossingen. Kriga inn til slutt. Pedersen som fikk den. Corner her fra Haugesund. Hennes mot mål, men der Pettersson. Han har ikke hatt så mye å gjøre I dag. Svenske Pettersson. Veldig spennende spillere å følge. Vegard Solheim fra Grinde, lokal gutt på Norges G19-landslag.
Det blir en bra generalprøve det her på Stabæk før de møter Brann I NM-semifinalen her på onsdag. Den kampen har det blitt mobilisert til, da det nesten utsolgt. Skal vi se om de kan få 4-0 på tampen her, også Gelmeiden. Kjemperedning av Selvik. Og de fikk en god opplevelse, Stabæk, før NM-semifinalen. Årets første seier I Eliteserien kom, og den ble til slutt stor. 3-0 til slutt mot Haugesund.